Ja, det var Frank Kjosås. Her står Marion Ravn. Du spiller Lise i filmen. Fortell om den rollefiguren. Lise er, hun er kanskje en litt sånn grå mus som bor i den bakgården med de fire andre. Og de merker ikke helt til henne. Og så er hun veldig forelsket i en av de andre. Lykkelig forelsket. Hva forhold hadde du til Jan Eggum og Halvdan Sivertsen før denne musikalen? Jeg hadde ikke et så stort forhold til Jan Eggum, men jeg har to nordnorske foreldre, så Halvdan Sivertsen har vært på stereoanlegget siden jeg var liten jente. Og nå da, etter at du har vært med på dette prosjektet? Jeg har oppdaget noen fantastiske låter av Jan Eggum. Han skriver nydelig, det gjør han virkelig. Ja, hva er din favoritt Eggum-sang? Det er Rykte forteller, og jeg er veldig glad at jeg fikk gjøre den i filmen også. Ja, vel, la oss høre litt mer når du synger den. Rykte forteller at jeg elsker deg. En venn har hørt det fra sin bror. Det ligger nær å anta det var meg som sendte kort fra Gud vet hvor. Hvordan er det å synge på norsk? Det er veldig fint å synge på norsk. Det er mer ærlig og rett fram når det er ditt eget språk, så jeg liker det godt. Men du slapp å synge bergensk? Ja, da tror jeg måtte ha øvd i noen måneder til. Betyr det at du kommer til å synge mer på norsk nå når du har fått det litt mer i deg? Ja, jeg liker det veldig godt, så man skal ikke se bort fra det, nei. Men hva synes du om sjangeren musikal eller kinomusikal? Eggum var jo redd for at det skulle bli litt teit. Hva synes du? Jeg har alltid elsket musical siden jeg var et lite barn, så jeg synes det er utrolig gøy at det kommer en norsk musical nå som er basert på låter av Eggum og Sivertsen, at det er norske artister sine låter. Så det er litt Norges Mamma Mia. Da får vi vente til Mast og vi andre som ikke bor i Bergen med å se denne filmen. Takk skal du ha, Marion Ravn.